Det var lørdag igjen. Nå skal jeg ut og gå en sti jeg ikke har gått tidligere, også i Lillomarka. Skal beskrive etterpå hvor den begynner og hvor den slutter. Jeg har fått gått gjennom den selv. Akkurat nå er jeg i et boligområde. Jeg skal begynne å gå oppover på starten på stien her. Litt bratt i begynnelsen her, men det er greit. Skal oppover, det vet jeg. Fint og tørt å gå foreløpig. Så da kommer jeg tilbake til etterpå hvordan løpet blir. Da er jeg kommet til Trollvann, som ligger nordøst for Grefsenkollen. Fortsatt is på vannet her, men jeg ser i andre enden her som begynner å bli litt vann. Det ligger i skyggen etter, så det tar litt tid. Akkurat den stien jeg går på nå, den ble grunnlagt for i forrige, litt tidlig på 1900-tallet. Ikke så langt unna her ligger det gamle tuberkulosesykehuset. Ligger et stykke ned i Grefsenkollen, langt utenfor sentrum den gangen. Den stien her ble laget da for at de som orket det, vil jeg tro, den sti de kunne gå på og få litt frisk luft i lungene. Veldig fint å gå her, og skjønner godt at dette måtte vært et fantastisk sted den gangen også. Da er jeg kommet inn i et nytt skyggeparti, og som dere ser så er det ikke vinteren helt over enda. Så jeg prøver å finne en sti ut av dette her. Det går ikke akkurat her stien går vanligvis, så det går bra. Litt lett å tråkke gjennom, så da må jeg være litt forsiktig akkurat her. Her ser jeg godt noen dør, så da satser jeg på at det er trygt. Nå har jeg passert Linderudkollen og er på stien nedover mot Solheimskogen. Så skal jeg inn og så skal jeg finne det treet som er gravd i, så skal jeg prøve å filme litt der, og så skal jeg muligens sette opp et lite kamera der som kan stå der en stund, så skal vi se om det er noen dyr som kommer. Nå er jeg tilbake igjen med det treet som jeg skrev om litt tidligere, hvor det var gravd inn i treet. Her ser dere det ene. Her ligger det ganske mye flis rundt om. Jeg kan liksom ikke forestille meg at det er noen mennesker som har gjort dette her. Her er jeg inne i treet. Men det jeg også oppdaget var at det var ikke bare dette treet rett bortenfor. Denne et, her er det bare begynt. Her er det gått inn i flis overalt. Jeg har ikke noe greie på sånn hva slags dyr som driver med akkurat dette her. Men det jeg legger merke til her, som jeg ikke har sett tidligere, er at her nede er, ser ut som en antydning til at noen som prøver å demme opp. Da
første jeg tenker på da er bever. Men jeg er litt usikker på hvordan jeg trodde den gnagde ned trærne og ikke gnagde seg inn i det. Men nå skal vi sette opp et lite kamera her, så skal det få lov å stå en stund, og så vi ser om det fanger opp noe. Jeg kommer til å følge med litt utover her og se hva som skjer. Utover våren og sommeren og høsten. Spennende. Jeg har satt opp et lite kamera her for å filme så lenge batteriet holder på kamera, så se om det kommer noen dyr i løpet av den tiden. Jeg lover å prøve. Og da begynner jeg å nærme meg slutten av dagens tur.